se. Ja, men da det klart for kveldens cover. Yes, nå det cover time. Du klar med Kapon Yngve? Det nå snart. Og det et engelsk band, jeg skjønner jeg sikkert. Jo, engelsk band. Men med norsk. Med en trøyer i bandet. Sten Groven, eller artistnavnet vel Casino Steel. Nei, da det tid for en låt vi aldri har fremført før, for noen. Og det vår neste single. Yes, vår, ikke den som kommer i dag. Single, og den heter Yngve. Rude Dumb. We'll be right back.
da vi kom til kveldens siste låt. Og den, det jo en stor ære å få spille her på Skru 14, der hvor jeg født. Ja, det så godt. Takk for oss!